får ikke gyldig fravær. Precis skolefolk i Rogaland, som er en av plassene som blir hardest rammet om det blir streik. Fagforeninger og arbeidsgiver forhandler nå på overtid. Tormod Andersen er bussjåfør i Drammen og synes at de tjener mer lønn for trøblede arbeidstid. Jeg vil bruke det i mars 2010. Jeg ville tippe at det blad skal være nederst, det røde. Skikjøret trengs for å mekke en spa. Skal du prøve å prate nå? Vi må ikke høre dritt om det er så veldig galt. Breie E18 over Gaustad-toppen. Vi driver og kjører bil. Vi har bare pudderdekka. Du, hva kjører du? Jeg kjører blå bil, jeg. Ja. Og det er jo... Jeg kjører blå, og andre kjører rød. Ja. Ja, vi snakker så, gutta. Ja. Så da ses vi etter hvert. Er det good? Ja, kommer 10 minutter. Åh, rått. Ja, det er ustabil hvor det er bra. Akkurat, ja. Ja, jeg skal godstå om. På baksida på andre sida, her var det rett... Her er bra snø her da, sånn ish. Skal vi ut og gjøre noe som er sykt morsomt? Ja, hva? Kjøre skuter. Jeg er litt på utkikk etter spots da. Det er litt mer vind i dag enn det vi hadde håpet på. Da har vi egentlig finnet to spots på fjellet, en som er good to go egentlig. En bra match, ass. Hallo, Espli. Hallo. Hva skjer da? Nei, det er middag. Bra. Kjeps. Faen, så bra ut. Har du filmet det der? Ja, det er. Fra meg? Ja, det kommer på bloggen min nå. Så du kan egentlig bare peke oss, kan du si. Sånn gjør jeg, kan du si nå. Sånn gjør jeg det.